De fleste nordmenn velger å komme til Danmark med bil eller båt eller flymaskin. Vi valgte en tidsmaskin og havnet i 1974. I alle fall ser det tilsynelatende slik ut her vi står i 1974-kvartalet i den gamle by i Aarhus. For her har man gjenskapt en bydel med utgangspunkt i nettopp 1974. 2, 1, 1. Her leses tippekupongen på radio. Her kan du handle i 70-årenes butikker. Besøke gynekologen, reparere knallerten eller slå plenen på dugnad i borettslaget. Jeg velger en kaffe og en bolle på konditoriet Café Bonnet, servert av en betjening som knapt nok har påtenkt i 1974, men prisene, de er fra i år.